rock and roll. Ja, det er en fin dag i Merida i dag òg. Temperaturene blir ikke høye i dag. Det kommer ikke til å bli over 20 grader, ser det ut til. Og i natt så har det faktisk vært under 10 grader. Det er lenge siden. Vi må nok bære gassovnen opp ifra kjelleren nå, tenker jeg, hvis vi skal fortsette å ikke støtte Indesa med å bruke mye strøm. For det har vi ikke lyst til. Jeg hører på radioen på NRK-trollet at psykopatene nå på Gardermoen skal få bruke penisforlengerne sine hele veien. Det fikk jeg ikke nevnt i dagens kaffeblogg, fordi at jeg hadde faktisk ikke på NRK-trollet. Jeg ble i dårlig humør av nyhetene. Ja, dere ser, det er ikke mye varme vi har i vente. Det går mot vinter, men heldigvis ikke noe regn i alle fall. Etter vær i Stavanger så kommer det en lengre sak ifra Stavanger, ifra byen som har størst ørkenspredning. Men først skal vi jo da se på temperaturen i Europa, og som sagt været i Stavanger. Dere får ha en riktig, riktig god torsdag alle sammen. Stavanger, the most beautiful city. Det regner, og det er surt i Stavanger i dag. Det er 6 grader. I morgen skal det bli mye verre. Temperaturen skal rett nok ikke gå noe ned, men det skal komme sludd. Så tidlig, midt i november, sludd. Blir det en kald vinter i Norge? Så ikke sånn iskaldt ut langs kysten på dette kartet her, men det meldes i hvert fall sludd i Stavanger i morgen. Jeg er glad jeg ikke er der. Det er ikke noe som er verre enn snø, altså. Det er til å bli deprimert av. Jeg håper dere holder ut. Ha en best mulig dag og best mulig helg. Når den tid kommer i Stavanger, stakker. Det har ikke engang vært sommer i Stavanger. Stavanger er når det er fint vær, en nydelig by. Og det er i Stavanger at Fjord-Norge starter. Så, om et lite øyeblikk så får dere se en reportasje om Stavangers ørkenspredning. Og litt andre ting. Ja, hei, mine venner. Her er en ny videoblogg. De første bildene hadde jeg egentlig tenkt å lage videoblogg ute av i går på lørdag. Men det gikk dessverre ikke å få det til i går. Så de bildene får vi nå se først. Velkommen til enda en videoblogg fra Stavanger. Det er jo Breiavatnet, byens perle, som ligger der. Det finnes et vedtak på den. Den skal da skal fylles i, og så skal det bygges jernbanestasjon der. Det ble vedtatt for nok så mange år siden. Men heldigvis ligger det urørt foreløpig da. Vi diskuterte nettopp om det var noe igjen av den flotte E-føyen på Atlantik. Og som dere ser, så er ikke Atlantik igjen på Atlantik engang. Og i hvert fall ikke E-føyen. Nei, det begynner å se ganske stygt ut her i sentrum av Stavanger nå, altså. Det gjør det. Det fine byfjellet, Tivolifjellet, det er jo for lengst fjernet da. Det er jo trist i seg selv. Men jeg synes dette her hotellbygget her, altså, det har de klart å få til å bli voldsomt stygt. De sier at utsikten der oppe ifra er fantastisk, sier de. Men jeg tviler på at jeg kommer til å oppleve den med det første. Alt dette her har jo gjort at Romsåvåren, som for mange år siden syntes at skjemte ut Stavanger, nå ser nesten fin ut i forhold.
Ja, det blåser så sinnssykt her i byen at det jo helt utenkelig at det ikke blir masse vindshus, så ikke blir tatt av vindshusfilteret. For hvem i all verden kan forberede seg på så mye vindshus som det er i Stavanger? Dette her er gamle Stavanger katedralskole. Denne skulpturen er gitt av Bertha Bergs legat til forskjønnelse av Stavanger. Den står jo rett foran Stavanger katedralskole med Breiavatnet. Og der er det kommet en ny rar og morsomme ting. En krokodille. Det er jo ganske festlig. Ser ut som ungene setter stor pris på krokodillen med Breiavatnet. Og for en vindstøy! En av de galneste tingene Sævland har gjort da, for å bygge sin ørken, er å ta vekk den underjordiske. Altså her var den, eller var nedgangen til den. Og det er rett og slett vekke, og det er rett og slett tragisk. Hele miljøet med Tante Ada og alt er fullstendig vekke. Ja, jeg viste jo Sævlands ørken i går. Ligger midt i bildet nå, oppå Nukkas plass. Helt i toppen der så ser det ut som det står to stykker som er torghandlere. Men akkurat det gamle torget, det er det faktisk litt liv på her nå. Det er sånn bondens marked, så det er en del salgsboder. Men det er jo bare noe som er i dag da. Det er ikke permanent. Et sted hvor det alltid var godt miljø i Stavanger, det var i torgtrappene. Men det er jo nesten ikke torgtrapper igjen. Jeg skal ta seg selv på dette bondens marked. Det er sikkert ikke særlig interessant, men ja, vi kan ta en liten kikk. Rogaland Bonde- og Småbrukarlag. Ullandhaug økologiske gård. Sandalen gård. Bondens marked. Og det mest tragiske av alt, Burger King. Det er så tragisk. Burger King i lokalene til ærverdige huger på torget. Det er rett og slett bare tragisk. Merker du i dag så serverer de noe som ser i hvert fall litt bedre ut enn denne Burger King-greia. Stavanger hadde jo tidligere noen fantastisk flotte og kjekke fiskekummer utendørs. Nå har de da erstattet det med dette bygget her, som ifølge flere jeg kjenner som jobber der, blant annet den Gaute Vassøy, synes det har blitt helt ødelagt. Det var så mye kjekkere før, sier han, når de sto ute. Jeg har aldri vært inne, jeg har ikke tenkt å gjøre det nå heller. Det jeg tenkte var at vi kunne ta oss og filme litt langs hele strandkanten på vei bort til piren. Ja, for jeg skal jo på piren selvfølgelig. Her har vi gamle Rogaland, den svarte og den grønne Sandnes. Og ja, kan vi jo egentlig dreie det litt rundt her også. Nå ser de gamle sjøhusene. Dickens, den kan vi vel akkurat så vidt ikke se her, men hvis jeg flytter meg litt, så kan vi se Dickens. Det er en sånn kulturinstitusjon med, i hvert fall før i tid, og veldig god pizza. Om Dickens fremdeles har god pizza, det aner jeg ikke. Men det er vel faktisk grunn til å tro at de har bevart den tradisjonen. Hansenhjørnet har jeg bare besøkt en gang. For så vidt en grei plass, men vet, med Stavangers gullpriser, så er det ikke noe du kan gjøre ofte, altså.
Sånn oktoberfest. 19. til 21. oktober. Står det der. Er det det vi er på nå? Bonens marked, en del av det. Det er vel gjerne det. Nå må vi se. Her er det et bra sted til å få bilder av hele gamle Rogaland. I ankerbygget, midt i bildet nå, så står et av de webkameraene som alltid viser live aktiviteten her nede i Vågen i Stavanger. Dette er Sandnes. Welcome to Port of Stavanger, står det der. Og så bakom den der supply-båten der, så ligger vel det der nye kulturhuset. Noen som kan få noen bilder av det. Det ser litt voldsomt stygt ut, men jeg vet ikke. Et bilde av den gamle tollboden må vi i hvert fall ha med. Og kanskje et bilde av Victoria Hotel også. Vet du, jeg lager jo dette her primært for at noen av mine spanske venner skal kunne se hvordan det ser ut her i Stavanger. Det er ikke for å se folk flest. Nei, denne supply-båden, Kongsborg, ligger så kontant rett foran at vi får ikke noe bilde av konserthuset. Men det går an å se herfra, det ser i hvert fall ikke fint ut. En annen ting som virkelig skjemmer ut, det er det de har bygd bakom gamle Stavanger. Det må jo si det. Det pynta ikke opp i det hele tatt, altså. Virkelig skjemmende. Jeg er voksen og bare betong, at det begynte å være middelig tre, stryggen opp med. Nei, det der er nok det beste bildet jeg klarer å få, det der det nye konserthuset. Men det ser rett og slett veldig lite fint ut, altså. Når vi var små, så fisket vi alltid mat på kajen. Det var aldri noe problem. Men se her, hva som har skjedd nå. Her står også noe så sjeldent som en gammeldags telefonboks. Skal vi se hvordan den ser ut innvendig. Det er litt kulturminne, ja. Lukk opp døren for meg å se det bedre. Et lite rom for store øyeblikk. I dag er det igjen 100 telefonkiosker i Norge. Og du står nå inne i en av dem, som ble vernet som kulturminner i 2007. Det var en gang i tiden over 6000 sånne telefonbokser. Det var mye fin gatekunst i Stavanger. Denne her er en av de jeg liker best. Så møtte oss på Skansekajen. Du lurer gjerne på hvorfor jeg driver sånn småklager på Stavanger hele veien. Det er på grunn av at jeg er veldig glad i denne byen. Jeg er født og oppvokst her. Jeg synes det er en del ting som blir forandret til
ikke akkurat det bedre. Ja, nå beklager jeg, nå kommer det vindsus, for nå skal jeg ut bak hjørnet her og få litt sikt mot bybrunnen. Det har jeg jo snakket om allerede, så jeg tror ikke vi trenger nevne noe mer om det foreløpig. Ja, hvis vi snur iPhone'en innover mot de ærverdige røde sjøhus, så er det noe jeg ikke liker. Det de har bygd bak der, det gjør at du nesten ikke legger merke til de ærverdige sjøhusene. Det webkamera som står og panorerer frem og tilbake, det står på toppen av dette bygget, DSD-bygget. Ja, det var altså de røde sjøhus igjen da. Og så det skjemmende DSD-bygget. Rart at de fikk lov å sette opp det i sin tid. Ja, jeg er på vei bort til piren, som sikkert mange forstår, for å redigere og laste opp denne videobloggen. Så jeg vil bare avslutte med å ønske alle en riktig god dag. Det var så fullt på piren at det var ikke plass til meg. Så jeg fikk aldri så det der jeg redigerte og lastet det opp til YouTube. Så nå skal jeg ned på piren igjen, tenkte jeg. Se om det er plass nå. Og jeg får jo filme litt på veien da. Ja, det var litt av en forskjell på været i går og i dag. I dag er det jo nesten sol og sommer. Ja, sommer er det jo ikke da, men i hvert fall søndag. Her ser vi det bygget hvor vi hadde studio til RFM. RFM var Stavangers første og eneste rockeradio. RFM på toppen av FM-båndet, 107,7 MHz. Bak disse vinduene i første etasje, andre etasje på norsk, jeg begynner å bli vant med det spanske systemet, i andre etasje på norsk hadde RFM kontorlokaler, redaksjon, studio, ja, alt vi trengte for å drive Norges mest profesjonelle radiostasjon på den tiden. RFM Rock Stereo. Let's talk. FM Rock Stereo. With less talk and more rock. RFM, the best rock station.
FM, the best rock station. På baksiden av bygget, der vi hadde RFM-studioene, der er det et av de kjekke veggmaleriene, så det er så mange av i Stavanger. Og hvis vi snur oss litt rundt, forbi sekundærstasjonen, den tidligere nordstasjonen, så det ser jo det bygget, det ser jo grusomt ut, så er det rett til. Vi får gå bort og se nærmere på det. Det står et par biler og skjemmer ut sikten, men vi får vel et relativt godt inntrykk av hvordan det ser ut. Ja, Stavanger er jo kjent som bedehusbyen, men det er ikke så rent få kjerker heller. I tillegg til alle bedehusene, og her er en av de. Men jeg er på jakt etter en telefonboks som skal stå i nærheten av en kjerke som ligger oppi her. Johanneskirke heter vel den jeg er på jakt etter. Bare en kikk nedover Nordmannsgata. Men jeg tror at her i enden av Karlsminnegata så vil jeg finne Johanneskirke. Men det er altså telefonboksen der jeg er på jakt etter. Jeg fikk jo ikke lagt noen videoblogg i går, men den telefonboksen nede på kajen som dere nettopp så, jeg la ut bilder av den på Instagram og Facebook. Og der diskuteres det hvorvidt det går an å ringe fra disse telefonboksene fremdeles. Og for å svare på det så tenkte jeg at jeg skulle finne en telefonboks til og prøve rett og slett. Hvis det er en telefonboks her, så vil jeg tro at det er på den plassen som ligger på motsatt siden av kirka. Så hvis det er en der, så skal jeg prøve det og se om den verker. Jeg står nå på plassen foran kirka og ser meg litt rundt. Jeg kan ikke se at jeg sånn umiddelbart ser noe telefonkiosk her da. Der er Joker-butikken og... Det rare bygget midt i bilden nå. Det er gjerne ikke så mange som vet, men det er altså nødutgangen fra tunnelen som går unna her. Nei, nå er jeg tilbake igjen med kirka. Jeg ser ingen telefonboks, så jeg trenger nærmere instruksjoner for å finne den. Jeg kan gjerne ta en tur ned på kajen og prøve den en annen dag. Men det får bli en annen dag. Men det kan jo være at jeg er med feil kjerke også. Det er jo så mange kjerker her i byen. Og jeg er rett og slett ingen kjerkespesialist. Ja, høstfarger på trærene. Men en nydelig dag er det nå. Ja, der ser dere enda en av byens alt for mange kjerker. Men jeg tenkte ikke at vi skulle bort og se på mer kjerker nå, altså. Tenkte jeg heller å gå en liten tur ned til sjøkanten, før jeg kommer meg bort til piren. Rogaland Kunstnersenter er under opppussing. De har jo hatt noen voldsomt flotte veggdekorasjoner tidligere. Ja, jeg sa at kjerken er legget helt så haggel. Her er Petri kjerker. Det står nå i Pedersgade, en gade som rett og slett ikke er så veldig koselig lenger. I går nede i gata der så traff jeg på et sånt vandrende ullteppe med en liten stripe til øynene. En sånn skikkelig salafist. En ekstremist altså. Jeg liker ikke å se sånt i Stavanger. Jeg er ikke rasist, jeg har ingenting imot at folk har forskjellige hudfarger. Men den der forbanner religionen de sa altså. Ja, nå er jeg nede med Torsgården. Da hadde det brant så kraftig for noen år siden. I det bygget som ikke finnes lenger hadde jo Skansat studio for mange år siden, men de flyttet heldigvis ut før brannen da. Det er to sånne gatebilder her,
som dessverre i ferd med å forsvinne litt på grunn av byggearbeider. Men jeg får bare vise frem det jeg kan. Skulle rett og slett hatt en drone som kunne flytt litt over disse konteinerne, kanskje kunne fått et bedre bilde da. Så jeg beklager det, men jeg kan liksom ikke få de til å flytte konteinerne. Så her ser dere i hvert fall rester etter brannen. Ja, vi kan se om jeg kan få et bedre bilde av det andre også, siden jeg har flyttet posisjon. Det er vel litt mørkt, så mye sol på med siden av. Nye Scandic Hotel, det er ikke akkurat noe som pulter opp bybildet. I fjor så filmet jeg det fra baksiden, så jeg gidder ikke gå på baksiden, og dere får heller finne den. Men så har jeg lyst til å se hvordan det ser ut på baksiden. Det er en litt sånn sprø form på husene. Og det er bare så fullstendig ulikt, sånn som det var når de flotte sjøhusene til Øgrei lå her. Hvor var Riksantikvaren da, når de fikk lov å rive de? Øgrei sine hus, de var røde og vennlige, og disse her grå og ser egentlig aggressive ut. Nei, jeg klager jo ikke for å være sure. Men jeg er glad i Stavanger. En gang i tiden så skjedde det noe positivt. Amokker, de flyttet inn her og bygde en flott park. Men den eksisterer ikke lenger. Så der kommer bilene i land fra ferja. Det skal det jo bli slutt på snart. Det er jo snart ferdig en tunnel som skal erstatte disse ferjene. Det blir både dyrt og... Ja, jeg skal ikke si like ferjer så voldsomt godt. Heller. Men disse herrene tunnelene, de er jo rett og slett utrivelige. Det er mange som ikke tar å kjøre i den slags. Ja, inn her lå tidligere inngangen til Amokoparken. Det er altså fremdeles Scandic Hotel. Og kongresssenter er det vel også. Så er vi på baksiden av Amokobygget. Så nå er ikke huset Amoko lenger da. I midten, Anna av Sand. Og så Vyveren, den som forliste nettopp. Og som kostet en av redningsmannskapene livet. Og så Bybrua da. Men det er altså disse herrene blokkene ligger. Og da tidligere en fin park. Så folk kunne sitte og slappe av i, med flott utsikt til sjøen og til Ryfylke. Men så satte de opp disse blokkene. Det må jo være korrupsjon. Over på motsatt side var det jo også bra i mange år. Det var ikke det eneste hus der, det var bare så nydelig å dra ut til der som det fyrtårnet er under bruspennene. Blant annet. Men det er nesten ingenting igjen for folk flest der nå. Nei, det må jo være en slags form for korrupsjon, er det ikke det da? Den gangen for mange, mange år siden, hvor Amoko fremdeles holdt i dette bygget her, lagde vi en instruksjonsfilm for dem. Den heter Sikkerhetsinstruksjoner ved avspenning av høyspent generatorer på Gullfax C. Veldig seriøse film. Det var Endre som redigerte den filmen, og han var jo nødt for å sette seg inn i instruksjonene. Og avdekte at de hadde under innspillingen ikke fulgt instruksjonene. De hadde brutt to sikkerhetsregler. Og de innrømte at de hadde misforstått instruksjonene og hadde gjort det sånn i alle år. Jeg er ikke så veldig glad i at det ligger en base, aktiv base midt i sentrum. Men det er litt kjekt med det temperaturskiltet de som ligger vel. Det er ikke dårlig å være så sent på høsten i Stavanger. Men selve basen, den synes jeg når de kunne flytte ut av sentrum, lagt en annen plass. Erstatning for den ødelagte Amokoparken.
For nå er det jo nesten ingen plasser det går an å sitte ned og kose seg med livet på fjorden her. Norman Fortune heter den supply-båten der da. Så ser dere de blokkene som lå, eller som ligger der Amoco-parken lå. Bybruno. Og de har murt opp så mye dritt her, så jeg tror jeg må gå litt med kamera. Det blir vel litt vindstøy ut av det. Men jeg klarer jo ikke å filme gjennom den betongen. Jeg tenkte jeg skulle vise litt innover, eller utover byfjorden. Så der har vi omtrent det samme bildet vi hadde av bybruna. Og så har vi øyene. Rosenberg Verft kom inn i bildet, det ligger midt i bildet nå. I DSD-bygget midt i bildet, der er det jo et webkamera som står og panorerer. Et av de bedre webkameraene jeg har sett i hele verden. Det. Ja, da er jeg ganske nær piren. Jeg får håpe at jeg har plass til meg i dag, slik at jeg får redigert og lastet opp dette i dag. Så jeg tar sjansen på det. Jeg bare ønsker alle sammen en riktig god søndag. I kveld er det karaoke på piren. Jeg har lyst til å gå, men jeg vet ikke om jeg får anledning til det. Men vi ses, ser og vi ses i kveld på piren. Det ser ut som det er vikingkamp, så den er ikke helt sikker at det går. Vi får se. Sometimes you don't come home at all. So what in the world's come over you? What in heaven's name have you done? Get left so far.